mann i 40-årene blir møtt av flere ungdommer i Kvinesdal et sted. Mannen tvinges ned på en benk og blir anklaget for å være pedofil. Hendelsen filmes og spres i sosiale medier. Både i denne saken og i andre voldssaker så ser en jo at det blir filmet og delt. Og det ser politiet alvorlig på. Det er straffbart å dele denne type videoer. Vet politiet noe om hvordan fornærmede ble lokket i dette tilfellet? Jeg ønsker ikke å gå i detalj om hendelsesforløpet. Vi har avført flere sikter i denne saken, og vi kommer til å ta oppfølgingsavhør, i alle fall av noen av de. Fella ble satt opp i Kvinesdal, men i løpet av kort tid er det publisert flere videoer fra Norge der menn ble lokket til treff. Dette er bildet fra Luster, der en 14-åring er siktet for drapsforsøk mot en mann i 50-årene. En trend har nådd Norge. Jeg tror primært at det handler om spenningssøking hos unge mennesker, som nær sagt blir inspirert via ting på internett, og så finner de ut at dette skal vi også gjøre. Og så tror jeg samtidig at dette er ikke helt tilfeldig hvilke ungdom som gjør dette. Dette er nok ungdom som er litt sånn risikosøkende, som litt mer enn andre ungdommer, og som da kjører linjen helt ut. Politiet sier de er bekymret for det de nå ser. Fem personer mellom 16 til 19 år fra Agder er siktet etter hendelsen i Kvinesdal. Vi er kjent med at denne videoen som vi har omtalt er lagt ut på sosiale medier og knytter seg til en gruppe som mener at de driver borgervern knyttet til pedofile. I den forbindelse så vil jeg presisere at fornærmet i denne saken er kun fornærmet. Han har ikke siktet for noen forhold.